Onsdag slutter styret i Helse Bergen seg til anbefalinger om å gå videre i arbeidet med det nye barne- og ungdomssenteret. Utbyggingen er den største siden byggingen av sentralblokka, som ble tatt i bruk i 1983. Allerede i 2016 kan de første pasientene få behandling her. Det nye barne- og ungdomssenteret, det skal imøtekomme fremtidige barn og unges behov for sykehustjenester. Og måten det er lagt til på er å bryte med eldgamle prinsipper i medisinen, nemlig at pasienten bringes til fagfolkene. Her samler vi all aktivitet som knytter seg til barn og unge, og alle andre må komme til. Det er det grunnleggende føringen på det. Det andre som er kjempeviktig, det er at barn og unge med veldig forskjellige artede lidelser kommer sammen under samme tak. Går alt etter planen, helt utbyggingen fram for full kraft i året fremover, noe direktøren ser veldig fram til. Det som er veldig glad for oss er at på litt sikt så får vi også fødselsomsorgen nær knytt til, slik at også de nyfødte barna og de veldig for tidlig nyfødte barna da samles også under samme tak, for å si det sånn. Så at innen noen år så blir dette et flott tilbud til byens og regionens befolkning. Det må jo være en drøm å sitte oppi der og kjøre da, hæ? Tenk det du, det må være moro.